Regjeringen har lagt frem et statsbudsjett. Mange er misfornøyd, men hva skjer egentlig nå? Hei, jeg heter Marie. Dette er Tid for tall. Og for ikke lenge siden så la jo regjeringen frem sitt forslag til statsbudsjett. Det var jo rett og slett ikke bra nok. Det er helt blått da for nye tiltak for dem som har dårligst råd. Og så er det alt for lite for å hjelpe folk flest med de økte prisene, økte rentene. Det er noen små enkelting, men det er ikke den krisepakken mot økte forskjeller som vi trenger for å ta tak i en ganske dramatisk situasjon rundt omkring i de tusen hjem. Og da kan det jo være at du, som meg, blir litt forbannet når regjeringen leverer noe som bare rett og slett ikke er bra nok. Men så er spørsmålet, er alt håp ute? Og den gode nyheten er at det er det ikke. Fordi regjeringen er en mindretallsregjering, og derfor betyr det at dette, det er bare et forslag, og det eneste vi er helt sikre på er at det kommer ikke til å bli vedtatt sånn som det er. Regjeringen vi har nå, de har jo lagt frem budsjettet 2 år tidligere, og hvert eneste år så har man fått til gode og viktige forbedringer. Kanskje spesielt det første året så dreit de seg totalt ut ved å ikke ville gjeninnføre feriepengene for de arbeidsledige, barnetillegget for uføre, brillestøtten til barn. Alt dette var ting som regjeringen i sitt forslag sa nei, det har vi ikke råd til. Men etter at både Rødt, fagbevegelsen, folk utenfor Stortinget, SV og andre ropte høyt ut og presset på, så ble altså alle de tingene fikset i det budsjettet som til slutt ble vedtatt i Stortinget. Og det synes jeg du skal huske i år også, er at vi har fått det til før, bygd nok press utenfor Stortinget og av oss inne på Stortinget, sånn at regjeringen faktisk er nødt til å endre på budsjettforslaget sitt. Og for Rødt sin del så er det et par ting som er viktigere enn noe annet. Og det er for det første at budsjettet som skal vedtas her på Stortinget, at det gjør noe med de økende forskjellene i samfunnet. Vi må øke inntekter til dem som har aller minst. Det betyr folk som er for syk og for gammel til å jobbe, og som i dag går på minste ytelsene i velferden. Det er uføretrygda, arbeidsavklaringspengene, det er minstepensjon, og for så vidt sosialhjelpen også. De må rett og slett opp, for det er ikke mulig å leve på de satsene som er i dag. For det andre så må vi kutte i regningsbunken til folk flest. Og da mener jeg det at de kuttene de må være for alle i Norge. Og noe som alle har til felles er at man har en munn, som det forhåpentligvis er noen tenner igjen i, og i dag så er tannlegen en ting mange gruer seg til, når man har en presset økonomi. Så vi mener jo at det må et ordentlig jafs til av en tannhelsereform, slik at tennerne blir en like naturlig del av det offentlige helsesystemet som resten av kroppen. I tillegg så er det mange andre regninger man kan kutte i. Man kan kutte i momsen, man kan kutte i både barnehageprisene og SFO-prisene, man kan innføre skolemat på skolene. Det er mange steder der regjeringen rett og slett kan hjelpe i regningsbunken til folk. Men så mener jeg også at regjeringen må gjøre noe for å ta kontroll over priserne. For det er jo ikke sånn at vi kan overlate denne voldsomme priskrisen til markedet. Man kan både sette et tak for hvor mye husleier kan økes, man kan innføre makspris på strøm, og man kan tvinge bankene til å ikke øke rentene så mye som de gjør nå. Og angående bankene, du synes kanskje alt det jeg foreslo hørtes ganske dyrt ut? Det har du rett i. Men det er mange som tjener store penger nå når priserne øker så mye. Blant annet bankene. De har nå 30% høyere overskudd enn de hadde i fjor. Og Rødt vil jo finansiere alle de her tiltakene med at både store selskaper og banker spesielt, som går med store overskudd, at de må bidra med mer til fellesskapet. Da har vi råd til å gjøre det her litt slappe budsjettet til en kraftfull pakke mot økte forskjeller i Norge, som både kan avhjelpe økonomien her og nå, men også gi folk mer fremtidstro, og det trenger vi i dagens verden.